Mitt navn er Natnael. Jeg 25 år gammel, og jeg fra Romsås. Det som inspirerer meg til å lage musikk er andre musikere, men generelt opplevelse egentlig i livet. Det hvor man fra, og det man har opplevd med kjærlighet, det man har opplevd med venner, livet generelt egentlig. Ja, det som har formet min musikk, det vil jeg si å fått vært en del av andres prosjekter gjennom året, og fått testet mye forskjellig. Jeg har alltid likt å eksperimentere veldig mye forskjellig for musikk også. Jeg startet jo å jobbe litt i sånn liten reggae-tid på engelsk. Det var det jeg liksom gjorde litt på starten av musikk. Og så har jeg liksom gått inn for hiphop. Så jeg føler at jeg har vært litt, sånn, litt overalt da. Og det vil jeg si absolutt har på en måte formet meg som et menneske og den musikken jeg har lyst til å stå for å gjøre. Den musikken jeg lager, jeg vil si åpent, følsomt og energisk. R&B pop, ja, det vil jeg si. Jeg har alltid vært en veldig sånn aktiv kid, som liker å danse, liker å synge, liksom sang på andre sanger, kind of covers for meg selv i soverommet mitt. Jeg følte at det var det her jeg var ment til å gjøre, egentlig. Hvis jeg ikke hadde drevet musikk, så hadde jeg jobbet med mennesker. Jobbet med barn eller ungdommer. Være med å utvikle noe innenfor et samfunn.